rydde opp i egen bakgård, og det ble ikke en slutt på den konflikten før USA også rykket inn militært. Og gjett om amerikanerne husker det. Ja, og det kan vi ikke regne med vil skje flere ganger, så dersom det blir nye oppblussinger på Balkan eller i andre europeiske naboområder, så forventer i hvert fall amerikanerne at EU og Europa er i stand til å ordne opp selv, og rent militært sett så er vi faktisk ikke det i dag. Men hva tenker du om, USAs hegemoni? Går vi mot en verden der det hegemoniet ikke lenger finnes? Det er jo ingen imperier som varer evig, og det vil jeg nok også tro gjelder det amerikanske imperiet. Men når det er sagt, så kan imperier, de kan falle sammen litt, de kan komme tilbake igjen, og uansett så har i hvert fall historien vist oss at dette er en prosess som vil ta tidligere hundrevis av år, og i nyere tid i hvert fall noen tiår. Men jeg vil allerede si at det er over. Altså, når vi sitter i Human Rights Watch, International Crisis Group, eller FN for den del, og diskuterer situasjonen i Somalia eller i Syria eller i Sri Lanka eller i Burma, for å ta noen sånne kriseområder, Zimbabwe, da er det mer og mer spørsmål. Hva gjør de asiatiske handelspartnerne? Hva gjør de arabiske investorene? Hva gjør de regionale stormaktene? Hva gjør Brasil? Hva gjør Sør-Afrika? Og så videre. Så det er på mange måter over allerede i store deler av verden, inntil det virkelig smeller, og da er spørsmålet: vil USA bli med, eller vil de ikke bli med? Og det her er enig med Knudsen, hvis de ikke blir med, så blir det ingenting. En verden uten verdenspoliti, er det en verden vi bør ønske velkommen? Nei, det er ikke uten verdens, det er nå en verden med regionale politier. Altså for oss som er europeere, så vi er jo så glad i å kritisere USA, og vi er så kritiske, og med god grunn. Men allikevel så er ikke jeg så sikker på at vi vil være så glad når USA er over ut. Nei. Helt til slutt, hvor viktig er valget i dag for om USA styrker eller svekker sin posisjon i verden? På litt kortere sikt enn det vi har snakket om de siste 10 minuttene. Republikanerne tror jo at hvis Mitt Romney blir president, da blir det orden på utenrikspolitikken, og da vil USA være, da vil de styrke seg på den internasjonale scenen. Jeg mener jo at det er en feilslutning, det er en logisk kortslutning, fordi at vi så jo i George W. Bush sin administrasjon sine 2 perioder at det å være så sterk som han prøvde å være internasjonalt, det svekker jo egentlig USA på lang sikt. Terje Knutsen. Jo, nei, jeg er enig i det. Jeg tror ikke det vil bli noen store endringer i utenrikspolitikken, uavhengig av hvem som om Obama fortsetter eller om Romney blir president. Du tror ikke det blir noen særlig forskjell? Jan Egeland? Altså, utenrikspolitikken er jo en forlengelse av det som skjer nasjonalt. Så det viktigste med det valget som foregår nå, er om USA vil rives i filler i en slags klassekamp som man nå snakker om. Og da tror jeg altså Obama vil i større grad med helsereform og sånt prøve å trekke med seg hele befolkningen. Det vil være veldig viktig for USA på lang sikt. Allerede har man altså slik at de rikeste er så ufattelig mye rikere i forhold til de fattige enn for 20 år siden. At fortsette den utviklingen under republikanerne, så tror jeg det vil være veldig dårlige nyheter for USA på sikt, og som sådan vil det kunne gå bedre faktisk med en nordeuropeisk modell. Men samtidig så er jo det som er så interessant, at selv om det er så store innenrikspolitiske problemer og motsetninger, det er jo et klart ideologisk valg innenrikspolitisk sett, så er det jo ekstremt stor enighet om hvor mye penger man skal bruke på forsvaret i USA. Sånn sett så ligger den politikken ganske støtt. Det blir fortsatt mye penger til forsvaret. Det gjør det. Jeg tror vi avslutter der. Jeg sier takk til dere, til Hilde Restad, Terje Knudsen ved Universitetet i Bergen, og til Jan Egeland ved Human Rights Watch. La oss få det riktig. Ekko. Samfunn, vitenskap og menneskemøter. Alle hverdager mellom 9 og 11 i NRK P2. Rundt de fleste kafébord i USA om dagen går selvfølgelig praten om valget. Folk er veldig spent på utfallet. Ekkos reporter i USA, Kirsti Kraft, lener seg over til nabobordet og blander seg i samtalen. Er dette et viktig politisk valg, spør jeg den kvinnen som heter Lisanne. Jeg mener det er viktig fordi jeg tror at vi er klare for å gjøre forandringer i samfunnet vårt nå. Helsereformen er en viktig sak her i USA, og hvordan den skal utvikles.
Lisann professor I psykologi ved MIT her I Boston. And we're also looking at what's happening, you know, in Europe. And so Spain and Greece, so a lot of people are wondering, you know, if this is what's going to happen, you know, in 10 years or 20 years in America. Det viser seg at jeg har satt meg ved et bord sammen med fire høyt utdannede kvinner. Mandana professor I biokjemi, også ved MIT. Hun opprinnelig fra Iran, men kjenner seg som amerikaner og opptatt av de vanskelige økonomiske tidene og valget. It is a very Catholic place, and my children are sort of in the school, like the other parents. Maria opptatt av skolen hvor barna hennes går. Hun professor ved Harvard I kreftmedisin, og hun forteller at hun opprinnelig fra Russland, og strever litt med det strenge religiøse preget skolen til jentene hennes har. Men at det stor takhøyde for forskjellighet. What do you think? Probably. I'm not from MIT. I'm from Howard University. Kapraten fra Etiopia, også Harvard-professor, viser det seg. Even at Howard, people are not all Democrats. There are some Republicans because... Det slår meg at tre av fire kvinner rundt dette bordet sitter I professorstillinger her I Boston på to av verdens ledende universiteter. Og de hentet inn til USA fra alle verdens hjørner. Plukket ut de beste hodene for at USA skal beholde sin unike posisjon som ledende innen forskning og teknologi. Slik har det vært lenge. Vil USA klare å beholde denne posisjonen? Ja, vil USA klare å beholde denne posisjonen? Hva tror du NRKs forskningskommentator, Guro Tarjei? Ja, det står overfor store utfordringer. Mange land, ikke minst I Asia, har jo I lengre tid satset sterkt på forskning. Mens USA på sin side nå må kutte I bevilgningene på grunn av det store budsjettunderskuddet. Og jeg har vært både I Singapore, I Malaysia og Kina og sett hvordan de der bygger opp miljøer systematisk. Og blant annet så tilbyr det jo blant annet amerikanske forskere gode betingelser og topp moderne utstyr for å komme. Yeah. Men fortsatt så selvfølgelig amerikanske universiteter og forskningsmiljøer ledende I verden, og både Barack Obama og Mitt Romney har lovet å opprettholde USAs vitenskapelige forsprang. Men det mange nå som lurer på hva de to kandidatene legger I dette her. Ja, og hva gjør de da for ikke å sakke akter ut I denne beinharde internasjonale konkurransen? Ja, vi hørte jo akkurat en stemningsrapport fra Universiteten I Boston, og det jo en fantastisk smeltedigel av kreative folk fra alle verdenshjørner. Og både Romney og Obama vil nå gjøre det enda lettere for ideerike utenlandske forskere og studenter å komme til USA. Obama har også engasjert seg sterkt I å utdanne både lærere og elever innen naturvitenskap, matematikk og teknologi. Og det trengs for I PISA-undersøkelsen som rangerer land avhengig av hvor godt studentene gjør det innen matematikk og naturvitenskap, så lå USA som nummer 23 I naturvitenskap og 31 I matematikk, altså middels og under det I 2009, og det ble forbigått av blant annet Finland, Estland og Slovenia. Så USA skal nok ikke ta dette vitenskapelige forspranget sitt for gitt, og det anerkjente forskningstidsskriftet Science faktisk ganske skeptiske til om de klarer å beholde det, og ikke minst på grunn av disse kuttene som nå må komme. Ja. Hvilke forskningsområder da mest utsatt for kutt når det blir økonomiske smalhetstider? Altså forskning som ikke umiddelbart så anvendbar ligger jo tynt an. Fysikere som studerer små partikler med store kjempedyre maskiner føler seg nok lite trygge. Også romfartsorganisasjonen NASA har ikke fått den oppmerksomheten fra Obama som mange hadde forventet. De får blant annet ikke fullfinansiert oppfølging av kjempesuksessen Curiosity som landet på Mars I sommer på den måten som de ønsker. Men stamcelleforskningen fikk et løft under Obama. Absolutt. I 2009 så tillot Johan at forskning på embryonale stamceller kunne finansieres av føderale midler, og det var en skikkelig snuoperasjon. Det ukjent om Romney vil eventuelt videreføre dette, men det republikanske partiet støtter biomedisinsk, eller da særlig nevromedisinsk forskning. Alzheimer's. Autisme og Parkinson, og det også sykdommer som Obama har prioritert budsjettmessig I tillegg til kreft. Hva da med forskning på miljø, fornybar energi?
Ja, altså når det gjelder klimaendringene, så mener jo Obama at disse er menneskeskapte, at myndighetene må bidra til å redusere utslippene av klimagasser, og at USA fortsatt skal spille en rolle i det internasjonale samarbeidet. Romney derimot, han etterlyser mer forskning og er skeptisk både til USAs rolle internasjonalt og til at regjeringen skal bidra til reduksjoner hjemme. Nå har jo ikke Obama innfridd de klima- og miljøforventningene han skapte i sin første valgkamp, men han får likevel litt ros. Blant annet for nye lover som skal begrense flere typer utslipp, for eksempel fra kullfyrte kraftverk. Men republikanerne, de mener at disse utslippsbegrensningene ødelegger økonomien og vil nok forsøke å endre dette her. Ja. Hva med energipolitikken da? Ja, til manges overraskelser så har jo Obama ikke gitt opp å utvikle fossile energikilder. Han åpner jo blant annet for boring i Arktis i 2016, men det skal sies at han også har vendt tommelen ned for en rekke tilsvarende prosjekter. Og der vil nok Romney heller øke leteaktiviteten og boringen i større grad. Men for 4 år siden lovet Obama mer forskning på alternativ energi. Ja, og også her får han litt skryt. Det er de som sier at han sakte skyver USA i en mer bærekraftig retning ved å prioritere sol og vind og bevilgninger til energidepartementet. Dette er en finansieringsmåte som Romney ikke liker. Han vil at markedet skal bestemme vinnere og tapere, og hvis han kommer til makten, så sier han at han primært vil fokusere på å øke den innenlandske produksjonen av kull, olje og gass. Men så har vi jo en energikilde da, som ville løse alle disse problemene, og det er fusjon, som det forskes intenst på. Fusjon? Fusjon, der man smelter sammen atomkjerner under frigivning av energi. Og her må nå på grunn av budsjettkuttene USA bestemme seg om hvilke fusjonsprosjekter de vil støtte, sine egne eller det internasjonale samarbeidet ITER, som nå bygges opp i Frankrike. Takk skal du ha, Guro Tarjei. Du trenger ikke dra til Antarktis for å se pingviner i sitt naturlige element. Du kan hilse på de i Sør-Afrika. På Baldur's Beach i den lille, søvnige byen Simonstown, ikke langt fra Cape Town. Jackass-pingviner kalles de. På grunn av lydene de lager, de høres ut som esler. Det er 2 ting jeg husker veldig godt fra besøket i 2002. Det ene er den lange, tilsynelatende, umotiverte pingvinkøen som plutselig hadde dannet seg. Den skyldtes at jeg hadde satt fra meg ryggsekken min midt i stien opp til der de hadde redene sine. Og pingviner, de går ikke utenom. Denne helgeutgaven av Ekko i Alltid Nyheter er slutt. Kontakt oss gjerne på e-post ekko@nrk.no. Ekko hører du mandag til fredag mellom klokka 9 og 11 i NRK P2. Her er NRK Dagsnytt klokka 11. AUF krever at regjeringen anerkjenner Vest-Sahara som selvstendig stat etter mange års okkupasjon og lidelse for folk i området. I går vedtok den svenske riksdagen en anerkjennelse, noe som også trolig blir utfallet når saken skal behandles i slutten av måneden. Og nå må den norske regjeringen følge etter, sier AUF-leder Eskil Pedersen.
regjeringen må gå for anerkjennelse av Vest-Sahara og ta stilling i konflikten og kreve at Marokko avslutter sin okkupasjon. Det omstridte territoriet Vest-Sahara grenser blant annet til Algerie i nordøst og Marokko i nord. Og store deler av området har vært kontrollert av nettopp Marokko siden 1991. Men løftet landets myndigheter kom med den gang om en folkeavstemning om selvstendighet har de siden gått bort fra. Folket i Vest-Sahara undertrykkes, det er det mange eksempler på. Amnesty International og mange andre menneskerettighetsorganisasjoner viser til det. Nå har svenske riksdagen gått inn for anerkjennelse. Da er det på tide at Norge også tar det steget. Reporter Sigrid Solund. Minst 13 mennesker mistet livet og rundt 40 er skadd etter et kraftig jordskjelv i Myanmar i natt. Ifølge lokale medier kollapset blant annet ei bru nær episenteret, som ligger rundt 60 kilometer nordvest for Mandalay, den nest største byen i Myanmar. Jordskjelvet hadde en styrke på 6,6, og det har kommet rapporter om materielle ødeleggelser flere steder nær episenteret. Statens strålevern ønsker å gjøre det mulig for alle som har ulovlige laserpenner å levere dem fra seg på lovlig vis. Mange har skaffet seg slike penner via internett eller i utlandet. Bruk av disse ulovlige pennene har ført til flere alvorlige skader. Det som er det vanlige i dag er jo at man snakker om disse grønne laserpekerne, og det er disse som er ulovlige. Dersom du blir tatt for å bruke eller ha en laserpeker i lomma, kan du få bot eller i verste fall fengselsstraff. Nå ønsker seksjonsleder i Statens strålevern, Merete Hannevik, en amnestiordning, slik at folk kan levere inn de ulovlige laserpekerne uten straff. Sånn at vi ønsker jo å få bort alle disse laserpekerne som er så sterke at de både kan blende piloter og skade synet vårt. Da må man altså ha lov til å kunne transportere dem hjemmefra, for eksempel til der hvor du skal kvitte deg med dem. Reporter Espen Haugen. Geologer undersøker i dag et område i Gjerdrum i Akershus, der det gikk et steinras i natt. To hus og fire beboere måtte evakueres. Ifølge en geolog som var på befaring i området i natt, så kan det være fare for nye ras. Steinraset var 100 meter langt og 20 meter bredt. Og det gikk ved riksvei 120 helt sør mot Skedsmokorset, og veien her er stengt. NRK Dagsnytt, Anders Borgen Werring. Mediehuset BBC skal granske seg selv etter at toppolitiker feilaktig ble beskyldt for å ha forgrepet seg på et barn. Kan journalister trues til taushet? Denne uken fikk journalisten Nina Jonsrud Fritt Ords honnørpris etter at hun mottok trusler fra ekstreme islamister. Å få en fiskekvote i Finnmark, det er som å få en sentral Oslo-leilighet i gave, sier forsker Ottar Brox om Røkkes siste utspill. Ja, velkommen til denne søndagsavisa. Jeg heter Hege Holm, og denne avisa skal også handle om klasseskiller og russisk korrupsjon. Men aller først skal vi til Storbritannia, for BBC skal nå granske aktualitetsprogrammet Newsnight, som feilaktig har beskyldt en toppolitiker for å ha forgrepet seg på en gutt. Skandaleprogrammet førte til at toppsjefen i BBC, George Entwistle, trakk seg fra stillingen i går kveld. Og korrespondent Gry Blekastad Almås i London, du har lest avisen og fulgt med på medien i dag. Kommer det fram flere opplysninger om BBCs skandaleprogram? Det brukes store ord, i hvert fall ord som blodbad og sensasjon, og det spekuleres i om også flere kommer til å måtte gå fra sine poster de kommende dagene. Og BBCs styreformann har nettopp gitt et intervju til et annet av BBCs aktualitetsmagasiner, Andrew Marshall, der han også går langt i å antyde at Newsnight, som da er dette programmet som står i sentrum for denne skandalen, ikke har lenge igjen. Han sier i hvert fall at man må se på den det programmet, på ledelsen av det programmet. Han synes det er trist om man måtte gi opp dette tidspunktet for et aktualitetsmagasin, men han sier i hvert fall at man må gjennomgå hvordan dette programmet styres. Og han sier også at
at hvis BBC mister sin tillit, så det over. Det betyr at tilliten til BBC står på spill, så her det mye han må ta tak i, og hele BBCs organisasjon må ta tak i. Ja, og dette kom jo på toppen av overgrepsbeskyldningene mot Jimmy Savile, som var en av de mest profilerte TV-stjernene i kanalen. Og hvordan kan det skade omdømmet til BBC? Dette henger jo veldig sterkt sammen, fordi det var Newsnight som satt på beskyldningene mot Savile uten å publisere dem for et år siden. Og så ble det altså ITV, konkurrenten, som for noen uker siden nå publiserte de beskyldningene, og som da har åpnet opp for alt det man har sett etterpå. Og så går Newsnight hen den uken som nettopp har gått, på mandag, og publiserer en annen dokumentar, en annen reportasje, med beskyldninger rettet mot en sentral konservativ politiker om at han skal ha vært en pedofil overgriper. De navngir ham ikke, men navnet hans kommer fram på internett, og beskyldningene florerer. Så viser det seg at det er galt. Det er snakk om en sammenblanding av personer, og det er det som nå helt konkret har ført til at Entwistle må gå av. Så det er klart at dette programmet har mye å svare for, og mye som må gås igjennom i forhold til hvordan det er styrt. Takk til Gry Blekastad Almås, vår korrespondent i London. Denne uken ble journalist Nina Jonsrud i Dagsavisen tildelt stiftelsen Fritt Ords honnør, etter at hun tidligere denne måneden avslørte at ekstreme islamister tar jegerprøven for å skaffe seg våpen på lovlig vis. Da artikkelen sto på trykk i Dagsavisen, fikk Jonsrud trusler fra den samme lederen i gruppen som kaller seg Profeten Umma. Gratulerer med pris, Nina Jonsrud. Tusen takk. Og vi skal snakke mer om hva som skjer når journalister trues, for det er ikke så uvanlig som mange tror. 20% av norske journalister har blitt truet av publikum eller kilder i løpet av de siste 5 årene. Men først deg, Nina Jonsrud, kan du fortelle hva det var som skjedde etter at du hadde skrevet om Profeten Numa? Ja, da kom det en e-post med at artikkelen var lest og mottatt, og den var ikke godt mottatt. Den hadde satt sinnene i kok hos kjente og ukjente brødre. Og siden jeg snoket i deres privatliv, så måtte jeg ikke bli overrasket hvis det kom noe eller noen i mitt privatliv også, med ord eller handling. Hva gjorde du etter at du mottok den posten? Hva gjorde jeg? Nei, nei! Så kom det jo folk rundt meg, som stimlet rundt meg og så den trusselen. Vi sitter jo i et redaksjonslokale ganske tett. Så nei, da sa jeg fra da, til Irene, som er min overordnede. Og så sa hun at hun skulle kontakte politiet, og så, ja, så kontaktet jeg selv politiet, eller en statsadvokat som jeg kjenner. Så ble dette prioritert og tatt alvorlig fra første stund. Hva tenkte du? Altså, en trussel kan jo være en tom trussel, men ettersom en av de mest profilerte personene i denne gruppa også har vært siktet for å ha skutt mot mitt hus, For 6 år siden? Ja. Så tenkte jeg at de som har sendt den vet jo hva de gjør, at jeg kanskje tror at dette er alvorlig ment. Mange tenker jo at slike trusler blir det aldri noe av. Tenkte du det at det ikke var farlig? Altså, det ble skutt 3 skudd gjennom stuevinduet mitt og 1 i døra, mens vi lå og sov i hagen i et telt. Jeg og min 8 år gamle sønn og min 13 år gamle sønn var inne i huset. Så det er klart at jeg tenker at det sier slike trusler, kan det bli noe? Hva skjedde rundt deg etter at du hadde varslet, etter at du hadde sagt fra at du hadde mottatt en e-post? Det var jo en helt alminnelig arbeidsdag for deg. Du skulle vel fortsette å skrive om ekstreme islamistgrupper i Norge? Jeg var jo midt i en artikkel for å følge opp dette her, til dagen etter. Så jeg fortsatte å jobbe, men så sa vel min overordnede, hun spurte om jeg hadde lyst til å gå hjem, men det var ikke akkurat det jeg trengte da. Jeg hadde ikke lyst til å være alene. Så jeg følte at det beste var å fullføre den artikkelen, og så fikk vel vi en sånn tekstmelding fra en annen kollega på jobben om at de hadde sett en av disse lederskikkelsene i Profeten Numa 2 til gå inn på XXL, som er rett ved siden av Oslo S. Og det er veien min i toget.
Så jeg hadde litt sånn, jeg så meg litt rundt på en annen måte når jeg gikk til toget den dagen. Jeg gikk alene hjem. Hvorfor gikk du alene hjem? Det var ingen som kunne følge meg, tror jeg. Jeg vet ikke om noen tenkte på det. Men det viste seg, for at jeg sa fram den tekstmeldingen da, til politiet, så sa de... Så jeg hadde fått en kontaktperson i politiet gjennom den helgen som jeg kunne ringe til, og som ringte meg helt uoppfordret, og som skulle vite hvor jeg var til enhver tid, og som ville si fra hvis det var noen bevegelse i det miljøet dit jeg befant meg. Og han ringte jeg da, og så sa han, når slutter du på jobben, Jonsrud? Så sa jeg det, og så fikk jeg vite mandagen etter at de faktisk hadde fulgt etter meg til stasjonen. Altså politiet. Og du bor ikke hjemme lenger? Jeg bor litt til og fra. Jeg skal ikke si hvor jeg bor. Kaja Storvik, du er sjefen til Nina. Du er sjefredaktør i Dagsavisen. Hvordan reagerte du da Nina fortalte om trusselen? Vi tok det veldig alvorlig fra første stund. Og det som vi gjorde var å kontakte politiet. Altså Dagsavisen anmeldte det. Men du lot Nina gå hjem alene om ettermiddagen? Altså det som var med det var at vi følger politiets råd i sånne saker, og vi fikk på en måte ikke noe beskjed om at vi burde gjøre noe annerledes den dagen. Og i ettertid så har vi oppsummert at det skulle vi ha gjort til og fra, og det er en av de tingene som vi har lært noe om. Det var jo ikke sånn at vi ble forespeilet at Nina kom til å bli angrepet på vei hjem fra jobben eller sånn av politiet, ikke sant? Men det betyr jo ikke at det ikke er ubehagelig å gå alene. Så hvis det samme ville skje hjem, så ville ikke journalisten måtte gå hjem alene? Nei. Men Nina, du valgte å fortelle om trusselen. Og det var vel stikk i strid med det rådet du fikk av politiet? Nei, det er det ikke. Altså, Dagsavisen bestemte seg, det var Kaja som tok den avgjørelsen, selv om hun ikke var på jobb, at trusselen ikke skulle omtales. Men så gikk det en uke, og så ble en annen journalist i en av Norges største aviser også truet. Samme type trussel. Jeg fikk kjennskap til det. Jeg var ikke på jobb da. Jeg fikk 4 dagers velferdsperm til å hente meg litt inn etter at jeg fikk trusselen. Men jeg fikk jo vite om den andre trusselen med en gang. Og den redaksjonen valgte også ikke å omtale trusselen. Men så gikk det en uke til. Og da ble jo en som kaller seg Ubaydullah Hussein pågrepet og siktet for å true meg. Og på det tidspunktet så hadde jeg jo blitt kontaktet av mange journalister i TV, radio og andre medier som også jobber med krim, og som var fullt klar over hvilke journalister som var truet. Jeg har levd av ytringsfrihet siden jeg var 18 år. Jeg har levd av å prøve å få andre til å stå frem, så for meg så ble det absurd. Og så er det også sånn at siden så mange visste det, så kom det til å komme ut på et eller annet tidspunkt. Og da ville jeg kanskje ikke ha kontroll over det, men jeg synes det var bedre å håndtere det selv da. Men det jeg skulle ønske var at Kaja og jeg, og den journalisten i den andre avisa, og sjefredaktøren der, hadde stått frem sammen. Det hadde vært mye mer betryggende for meg, og hadde føltes mye sikrere enn å gjøre dette alene. Ja, for du føler at det er en garanti for din sikkerhet på en måte, at du har stått frem? Jeg mener at offentlighet er en garanti for sikkerhet for noen som er truet, ja. Hva tenker du om det, Kaja, du som er sjefen til Nina? Du var vel ikke helt for at du skulle stå frem? Jeg har fått tydelig offisiell råd fra politiet i den saken her, som ikke, altså, de endret seg ikke før Nina da selv valgte å stå frem, som var ikke skrive om det, ikke identifisere. Og det er, jeg er arbeidsgiver, og det er min plikt å sette mine ansattes sikkerhet først. Jeg synes at det er et modig valg av Nina, men det er ikke et valg jeg på noen som helst måte kan ta på hennes vegne. Men Nina, du satt og skrev en artikkel, en oppfølging om profeten Numa og de som er med i den gruppa. Og den, men det gjør du ikke lenger. Du skriver ikke om dette lenger, du. Nei, Kaja har valgt å ta med hele området. Altså ikke bare at jeg ikke kan omtale trusselen, det skjønner jeg at det skal ikke jeg skrive. Men hele miljøet. Hva tenker du om det? Jeg står feil. Hvorfor det? Fordi at... Altså, dette er en av de gruppene... Dette betyr liksom alle verdens muslimer, liksom. Så derfor sier jeg gruppa fra profeten Summa. Dette er en av de gruppene som politiets sikkerhetstjeneste mener er den gruppa som det er mest sannsynlig vil gjennomføre neste terroraksjon på norsk jord. Og jeg synes det er veldig, veldig viktig at vi holder søkelyset på det. Jeg var godt i gang med å kartlegge gruppa da jeg ble tatt av saken.
Og det er ikke... Altså, det hadde kanskje ikke vært noe innmari stor problemstilling hvis vi hadde vært en stor redaksjon, men det er vi ikke. Vi er folk som kan gjøre det, men da må vi velge bort veldig mye annet, som vi også bør dekke, ikke sant? Og når den ene journalisten plutselig har ikke velgelsesfag, så er vi ikke det. Så det er klart at vi har blitt rammet. Vi har skrevet mye om profeten Umma og den gruppa etter at disse truslene kom. Men du vil ikke at Nina skal gjøre det? Du vet hva, altså, det er Nina jeg er helt enig om, at man kan ikke skrive om seg selv. Det er ikke sånn at alle andre journalistiske prinsipper viker selv. Og det er jo, men det har også vært åpen på at det er ikke noen lett avgjørelse å ta og si at altså, journalistisk integritet og det å være uavhengig skal på en måte settes foran i en sånn type sak som det her. For det er klart at på en måte, så i forhold til å ramme hvem som skal skrive om en sak, så får det jo da betydning. Men saksområdet, altså det er jo veldig ulike meninger blant redaktører. Det er ulike meninger. TV 2 har jo latt sin journalist som ble truet for å lage fortsatt saker om det samme. Ja, altså det som også er at vi gjorde ikke noen endring direkte etter den trusselen. Vi gjorde denne endringen da det kom en siktelse. Og det er jo sånn at Nina kan bli innkalt, eller blir troligvis innkalt som vittne, hvis det blir en straffesak og sånn. Og det er heller ikke, ja. Men hva er vi selv i Dagsavisen var truet da? Det hadde også vært annerledes. Hadde vi blitt part i saken da? Altså, det er forskjell på å være en enkeltperson og å være en hel redaksjon. Men store redaksjoner som TV 2 og VG, de reagerer på trusler som om det er VG og TV 2 som blir truet. Ikke som om det er den enkelte journalisten. Og så agerer du fra det. Ja, det som er at altså, VG og TV 2 har også, eller i hvert fall de andre avisene som jeg har snakket med, har veldig sånn tydelighet i forhold til hvordan de håndterer sånne type saker som dette her. Og det er likt som vi har gjort sånn stort sett. Men vi har med oss en til, Trond Idås. Er det Dagsavisen opplever her veldig spesielt? Trusler er ikke veldig spesielt. Det ser vi når vi har undersøkt dette her, at en av fem journalister er blitt trua i løpet av de siste 5 årene. Og jeg var i kontakt med en av de større redaksjonene i dag. Bare i år så har de sendt inn 6-7 anmeldelser på grunn av trusler mot medarbeidere i redaksjonen. Ja, hva slags trusler er det journalister opplever? Det vanligste er å bli trua av enkeltpersoner. En eller annen lokal hjernemann som truer i mange retninger, for å si det sånn. Altså både redaksjoner, NAV, mange rundt seg bruker mye tid på det. Men så er det da ekstreme grupper, for å kalle dem det, som er farligere, sånn som den vi har her. Og tidligere så har det vært MC-miljøer, det har vært høyre ekstreme, nynazist-miljøer og sånt, som vel er de typiske eksemplene. Da. Er det tomme ord, eller gjør de noe med truslene? Ja, det er også en god del journalister som svarer at de har blitt utsatt for vold. Så det, sånn sett så kan du jo si at det nok er en sammenheng mellom trusler og vold. Og at det sånn sett er farlig. Men et hovedproblem med trusler er jo at det skaper frykt. Både hos den enkelte journalisten som blir trua, og også i hele redaksjonen, eller hele det miljøet som journalisten er en del av. Men hva opplever journalister som blir trua hjemme hos seg selv i redaksjonen fra ledere og kolleger? Det er dessverre alt for få som føler at de har fått god støtte og god oppfølging, enten det er fra redaktørene eller kollegene. Ja, hvorfor det? Det å bli trua er jo såpass alvorlig at en skulle tro at det gode i oss... Det er nok det at det ikke blir tatt ordentlig på alvor ofte. Så tror jeg også det er en god del journalister som ikke forteller om det, nettopp fordi de er redde for å bli tatt av, sånn som Nina har opplevd, eller fordi de blir oppfattet som pysete, eller ja, det er ulike grunner til det. Det aller meste av tida, som trua journalist, så lever du det som jo skal være ditt vanlige liv. Du er hjemme i helgene, du går på jobb fra 9-4 eller 9-5 eller 9-6, og det... Altså, jeg tror om folk som har begått alvorlige kriminelle handlinger før her. Nina, dette var ikke et forsøk på å nedvurdere, men de fleste trusler som journalister opplever i Norge, ikke sant? Så er det sånn at man tar det kanskje på alvor, men jeg
har ikke noe problem med å skjønne at selv om man følger alle sikkerhetsråd og på en måte gjør det som skal til, så tror jeg at det å være trua som enkeltperson, det er et ensomt sted. Men er mediehusledere litt naive i dag? Nå sitter du i Journalistlaget og ikke Redaktørforeningen, men... Altså, det er nok mange medieledere som ikke har erfaring med dette, altså alvorlig tusle på kroppen, og som ikke skjønner hva frykt er. Altså at du går og ser over skulderen fordi du er redd for å, at du har noen etter deg på vei fra kontoret til T-banen, for eksempel, eller når som helst. Altså den, så det er... Nå jobber jeg med... har jeg vært involvert i flere saker med trusler, og gjennomgående så skaper det frykt, selv om det er en lokal mann som alle er enige om at det ikke er helt god, så skaper det frykt, og det sitter i ryggmargen og sitter i maven, og du blir redd, eller mange blir redde. Så ser vi det at mange bedrifter tar det veldig alvorlig, sikre bolig, gjør alt de kan for å sikre og tilrettelegge den delen av livet som går an å ta kontroll over, og så er det andre som sier at nei, men dette her må du finne ut av selv. Og den siste kategorien er selvfølgelig farlig, også fordi det skaper frykt hos den som rammes, men også sånn generelt på arbeidsplassen, så blir jo folk litt usikre på hva slags ledelse det har. Det er jo først nå vi har begynt å jobbe med det i bransjen, prøve å få litt oversikt over omfanget av dette her. Så den undersøkelsen vi gjennomførte rundt dette i sommer er jo første gang vi faktisk har undersøkt det for å få litt mer innblikk i omfanget. Ble du overrasket over omfanget? Ja, jeg ble det altså. Jeg må jo si det både i forhold til... til trusler og også vold, altså at i løpet av den femårsperioden er anslagsvis 120 journalister som har blitt utsatt for vold på jobben, altså det, fordi det er journalist eller fotograf. Eller... Nina, hva skal journalister som opplever trusler gjøre? Nei, de skal anmelde trusselen. Og så har jo Riksadvokaten nå også sendt ut et rundskriv hvor han ber om at trusler mot journalister skal prioriteres og etterforskes. Og det er litt annerledes enn det har vært før. Mm. Vi har satt ved siden av noen på Haustormen, som er en sånn mediekonferanse på Vestlandet. En fotograf i Haugesunds Avis, som var blitt truet av en grunneier med tilgang til masse våpen og dynamitt. Og de opplevde ikke engang at politiet dro hjem til henne og hentet nøkkelen til våpenskapet. Så det har skjedd litt på den siste tiden. Nå har du mottatt to trusler. Første gang, eller den ene gangen, har du rett og slett... Du har nok også mottatt flere enn det. Men har du tenkt å gi deg og begynne å skrive om helt andre temaer, for eksempel hagestell eller interiør? Jeg har veldig mange journalistiske venner som mener at nå må jeg begynne å gjøre det, men nei, jeg har ikke det. Nei vel, takk til... Jeg vil fortsatt gjerne være krimreporter. Ja, og det er vel vi andre glad for. Takk til deg, journalist Nina Jonsrud, sjefredaktør Kaja Storvik og rådgiver i Norsk Journalistlag Trond Idås. Kritikerne fremhever at den siste EP-en til Sivert Høyem er varmere og inderligere enn det vi har hørt tidligere. Høyem skal på turné i Norge og Europa, og vi skal få høre sangen «Where is my moon?».